Jessica! Becky Epler! Jessica! Denne Bond-Becky har perfekt hår! Jessica! Jessica har teite, teite hoved! Jeg skal aldri spise et eple noen gang igjen! Jeg får knude på Ulla når jeg hører hvor mye hun har såret deg! Lillemor, fortell historien! Jeg dro fra Rytter for å rekruttere krigere! For å rekruttere krigere! Men komfortable Knut kom fram så nuten videre! Hva sa han? Han sa at Rytter har forlatt meg! Nei! Fått ny hest og har bedratt meg! Å, nei! Og hun heter Becky Epler! For sånn... Så klart hun gjør! Becky Epler! Becky Epler! For en dum og deilig dust! Becky skal få smake epler! Spiser deg til eplejus! Becky Epler! Becky Epler! Men jeg kjente Rytter først, og selv om jeg ikke kjenner Becky, vet jeg hun er dust. Hun er så sykt dusthest. Ikke sant? Det er helt utrolig. Men kan jeg fortelle deg om en som er litt som en Becky i mitt liv? Ok, kanskje. Altså, jeg er ikke helt ferdig med å være sint for Becky Epler. Jeg var på koseflørteren med en kjekk havmann. Ja, det er to helt han forskjellige situasjoner. Han var så deilig at jeg bare ville ha han. Var han det? Han spilte nydelig ukulele. Kunne se for meg det hele. Kunne det? Det fikk sjokk da jeg fant ut. Det var en lama der i stedet. Hun drømmer ikke, hun drømmer ikke. Se hennes slanke legg. Vedder på at solfisk har kisen er hun der på hans egg. Jessica, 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 Jessica! Selv om hennes ull er lovnere, kanskje Jessicas flørtende kjæreste faktisk er den egentlige dustende? Jessica gir meg dårlig samvittighet for å projisere usikkerhetene mine og legge skylden på henne når hun egentlig ikke har gjort noe galt. Hun er dust. Ja, du er trist. Jeg ser din smerte fordi jeg har vært der og ingen vet. Jessica, Becky, to dustenter berter. Det går ikke bra, det går ikke fint. Få det ut, lillemor. Jeg trodde at Rytter for alltid var min.